Jeg kjellet og tok en hummel. En almindelig hummel, en håret vårt. Så gikk hun og la hun frem om nebben på ungen. Ungen han kikket på det, pekket til. Nei, brydde ikke om det. Så tok hun humla igjen, og så gikk hun og la hun frem om den igjen. Nei, han skulle ikke ha det svinneriet. Og så gikk han igjen, du så jeg det jo. Og så tok hun humla, og så bet hun av i to biter. Og så åt hun henne selv. Og da åt hun det andre harta ungen også. Han var ikke større enn det her, en liten nyfødd kjellunge. Han åt en hummel. En hummel, bare det håretufsen der.